Kapittel 1. Dette er Herrens ord som kom til Sefania, sønn av Kushi, sønn av Gedalia, sønn av Amaria, sønn av Hiskia. I de dager da Josias, Amons sønn, var konge av Juda. Jeg skal fullstendig rydde bort alt fra jordoverflaten, sier Herren. Jeg skal rydde bort mennesker og dyr. Jeg skal rydde bort fuglene under himmelen, fisken i havet, og alle anstøtsteiner sammen med de ugudelige. Jeg skal utrydde menneskene fra jordoverflaten, sier Herren. Jeg skal rekke ut min hånd mot Juda, og mot alle dem som bor i Jerusalem. Den resten som er igjen av Baal, skal jeg utrydde fra dette stedet. Jeg skal utslette avgudsprestene og prestenes navn. Jeg utrydder dem som tilber himmelens herskare på hustakene, dem som tilber og sverger ved Herren, men som også sverger ved Milkom. De som har vendt seg bort så de ikke følger Herren, og som hverken har søkt Herren eller spurt etter ham. Vær stille for Herren Guds ansikt, for Herrens dag er nær. For Herren har gjort i stand et slakteoffer. Han har innviet sine gjester. På Herrens slakteofferdag skal det skje. Jeg skal straffe fyrsten og kongens barn, og alle dem som er kledd i utenlandske klær. På den dagen skal jeg straffe alle dem som hopper over dørterskelen, dem som fyller sin herres hus med vold og svik. På den dagen skal det skje, sier Herren, at det lyder et klagerop fra fiskeporten, klage fra den andre bydelen, og et kraftig brak fra haugene. Klag dere som bor i Mortoren, for alt handelsfolket blir ødelagt. Alle de som handler med penger blir utryddet. På den tiden skal det skje. Jeg skal gjennomsøke Jerusalem med lamper og straffe de selvtilfredse mennene, de som sier i sitt hjerte, Herren gjør hverken godt eller ondt. Derfor skal deres rikdom bli til bytte, og husene deres bli lagt øde. De skal bygge hus, men ikke bo i dem. De skal plante vingårder, men ikke drikke vin fra dem. Herrens dag er nær, den store. Den er nær og framskyndes raskt. Hør lyden av Herrens dag. Der roper den mektige bittert. Den dagen er en vredens dag. En dag med trengsel og nød, en dag med ruin og ødeleggelse, en dag med mulm og mørke, en dag med skyer og tett mørke, en dag med basun og krigsrop mot de befestede byene og mot de høye tårnene. Jeg skal føre trengsel over menneskene, og de skal gå som blinde, fordi de har syndet mot Herren. Deres blod skal bli utøst som støv, og deres kjøtt som avfall. Hverken deres sølv eller deres gull skal kunne utfri dem på Herrens vredes dag. Men hele jorden skal bli fortært av hans nidkjærhetsild. For han skal la en brå ende komme over alle dem som bor på jorden.